snart halv to, og jeg skulle opp og tisse, men så tittet jeg tilfeldigvis ut, og det har snødd så mye at det har lagt seg på bakken. Jeg vet ikke om det er snø som kommer til å bli liggende veldig lenge, men det er hvitt på bakken for første gang, og det er ikke, altså det er jo slutten av oktober. Jeg vet at liksom folk som kjører bil og sånn ikke er sånn kjempefornøyd, men samtidig så blir jeg litt sånn, litt glad da. Det kommer sikkert til å forandre seg hvis det ligger masse i morgenen når jeg står opp. God morgen. Jeg har vært i dusjen som dere ser. Jeg har ikke vært i stua og tittet ut av kjøkkenvinduet da, for det tenkte jeg vi skulle gjøre sammen. For det snødde jo i natt, og så vidt jeg skjønner på diverse Snapchatter og Facebook, så har ikke snøen blitt borte i natt, for å si det sånn. Så skal vi spennende å se hvor mye det er snakk om. Det er sikkert ikke snø som kommer til å bli liggende veldig, veldig lenge, men det blir spennende å se. Jeg fikk også mensen i går, så jeg er veldig rød og masse prikker. Så ja da, hei hvor det går. Ok. Det snør fortsatt, men det ligger også ganske mye, men det ser ut som det, altså, det ser ut som det snør en blanding av ting som smelter på vei ned og ting som ikke. Så det er nok ikke sånn kjempe... Jo, nei, det ser ikke ut som det er sånn veldig slaps på bakken heller. Dette er jo spennende. Jeg kan ikke huske når vi fikk snø for første gang i fjor. Men var det så tidlig, tro? Slutten av oktober er jo... Men det kom, vi får kanskje en sånn runde med snø så tidlig. Jeg husker ikke hvordan det var i fjor, ja. Men nei da, årets første snø. I dag skal jeg drikke av den andre nye julekoppen min fra i år, som er kjøpt på Dorothea. Guro har en liken stående her hos meg. Så da blir det kaffe på morgenen. Det er den mokkaen der. I går så brukte jeg opp det lille, den lille primeren som jeg bruker fra Number 7. Så nå skal jeg begynne å bruke noe annet som jeg fikk til jul i fjor, som jeg fikk av Maria og Erlend i et sånt set, som er Soap and Glory Glow With It 10% vitamin C serum. Spennende. Nå er bare spørsmålet, er det best å ta den rett sånn, eller tar man den i handa først? Prøver denne måten her først. Så ser vi. Det er et veldig oljete serum, men det bør jo ikke nødvendigvis være noe negativt. Trenger ikke mye heller, sånn sett. Jeg tror det bare er at sånn førsteinntrykk, så er det litt uvant i forhold til serum jeg har brukt tidligere, for jeg tror ikke jeg noen gang har brukt et så oljete serum. Så jeg tror det er det som gjør at det var litt rart, men kan ikke si noe negativt sånn sett. Men man må jo prøve det litt mer enn en gang også. Så er det kremen. Jeg tror det er at hvis jeg ønsker meg den her til bursdagen min, sånn som jeg, for det var vel til bursdagen min jeg fikk den nå sist også, eller var det til jul? Jeg lurer på om det var til bursdagen min. Men hvis jeg ønsker meg en sånn til bursdagen min neste år også, så tror jeg kanskje har brukt opp den da innen dagen kommer, og så kan jeg bare begynne på nytt. For det her er helt klart favorittkremen min. Kanskje det blir en ansiktsmaske i kveld, på grunn av alle
mensenprikkene, som vi kan kalle dem. Nei, ikke det det heter. Kviser heter det også, men mensenprikker synes jeg var litt... litt bedre navn. God morgen! Jeg er kommet til Pia, og klokka er faktisk 9:30 allerede. Jeg har vært våken siden 4:10. Dette å stille klokka og sånn, gjør ikke så enkelt. Men... det var flere som snakket om det hos Helene på lørdag. Ja, det... Når jeg leverte i barnehagen i dag, og så fikk jeg bare beskjed om, ja, du er ikke den eneste som har stått opp tidlig. Jeg bare, nei, det tror jeg ikke. Men ja, nå sitter vi faktisk og planlegger litt videoer til neste år. Tro det eller jeg, eller ikke nødvendigvis så veldig sånne spesifikke videoer, men vi driver og snakker om på en måte hva det er vi har lyst til å legge ut neste år og sånn. Det er jo selvfølgelig alltid åpent for det å komme med forslag hvis det er videoer dere har lyst til å se. Så skal vi gjøre alt vi kan for å på en måte, hva heter det? Oppfølge de ønskene, så lenge det er en video jeg og Pia er interessert i å lage, da. Så bare å komme med dem i kommentarene. Ja. Det var vel strengt at det jeg hadde å si, så da... ja, nå skal jeg gå og lage meg frokost. Guro gjør seg klar til å filme en TikTok. Kommer den her ut i desember, eller kommer den ut i... ja. Ja. Så, veldig krydderbasert TikTok. Men jeg lurer... kanskje hvis du står på denne siden. Denne siden der. Som dere kanskje ser på Guro, så er vi... klare til å filme en matlagingsvideo. Vi skal ha litt lunsj, som blir 5 random til november. Ja. Nå må jeg huske at vi er ferdige med oktober. For jeg driver hele tiden å si til oktober, men det er ikke det. Men før det så har vi fått 2 bursdager til i morgen, som vi tenkte vi skulle ta nå sånn at vi husker å gjøre det sammen. Ja, Gard har bursdag i morgen og fyller hele 30 år. Gratulerer så mye med dagen! Gratulerer med dagen! Woop woop! Og vi skal hilse fra Nico og El Apen. Og så hadde vi... jeg skjelver. Så hvis det ser som det er jordskjelv, så er det bare meg. Og så er det Charlotte som har bursdag i dag. Gratulerer så mye med dagen. Gratulerer med dagen! Woop woop! Og der skal vi hilse fra Sandra og Sofia. Guro har funnet fram diamond painting sitt. Og sitter nå veldig konsentrert. Har ikke fått tatt av seg forklaringen engang. Det var veldig mye hvitt på den der, Guro. Det var derfor jeg tenkte jeg skulle gjøre den i dag. Fordi at da tenker jeg innbilde meg at det her kommer ikke til å ta så lang tid. Ok. Fordi at jeg ikke må bytte... og jeg farger så ofte. Mm. Men den var faktisk veldig, veldig fin. Den minner meg nesten litt sånn jul. Jeg vet ikke hvorfor, men... det er fordi vi er i julemodus, tror jeg. Ja, ellers er det fordi det minner meg om et snøfnugg. Og så det blå og det hvite minner meg veldig om vinter. Det kan du ha. Jeg fikk gjort ferdig en firkant til. Nå er det 3 stykker som er ferdige. Denne tok litt kortere tid enn de andre har, fordi det var ikke så mye bytting av farge og sånn. Og det er jo bare bra. Men neste gang så er det denne. Og den tror jeg liker den på enden her, så den brukte jeg ganske lang tid på. Vet du hva du minner meg om, Guro? Den der? Nei, hele greia. Mm. Husker du det der teppet med det som mamma broderte, vet du? Ja, men jeg tror det er det som er meningen. Ja, for det var jo sånne firkanter med forskjellige motiver. Jeg ser også nå at mest sannsynlig så skal det noe i midten der, så det må jeg finne på å sette på da. Kle på deg, Guro. Ja. Det er kaldt. Til og med lue. Ja, jeg fant ikke pingvinlua mi i går. Nei. Men jeg har en bag til som ikke er åpnet da, så det kan være, han kan være oppe der. Men... da får vi håpe på det. Ellers er jo den lua der veldig fin også da. Ja da, men... lua mi da. Lua mi da! Jeg har fått tatt på meg ny neglelakk. Det ble blå denne gangen, og jeg synes den blåfargen var egentlig veldig, veldig fin. Nå skal jeg tenne lys, og så skal jeg sette meg og lese litt, tenkte jeg. Middagen i dag er rester fra lunsjen, som jeg ikke har fryst ned. Så jeg tenkte jeg kunne spise det mens jeg leser. Boka jeg leser nå er Spoiler Alert av Olivia Dade. Jeg har... lest 20 sider eller et eller annet, kanskje litt mer. Det står jo ikke sidetall selvfølgelig, så det er 27 sider har jeg lest. Så det her blir første boka for november.
Han er egentlig ganske tjukk, så jeg håper at han blir interessant etter hvert. Som sagt, jeg har lest 27 sider, så jeg skal ikke si at han ikke er interessant enda. Da er det nok en dag ferdig. Vi driver og koker oss noen egg til kveldsmat, og så skal jeg begynne å redigere vloggen. Så tusen takk for i dag. Håper dere har hatt en kjempefin dag, og så ses vi i morgen. Klokka har blitt 7:30, og Guro har avsluttet, så da gjør jeg det samme. Jeg sitter også og vurderer om jeg kanskje nå må sette på varmeovnen her, fordi at jeg synes det er kjølig. Så jeg tror det blir til å gjøre det i kveld. Jeg skal også få tatt vaska etterpå, for den satte jeg på i stad. Men før det så sier jeg takk for i dag. Håper dere har hatt en kjempefin dag, og så ses vi i morgen.